skal i fremtiden grønne knappen, Oddvar. Og den treffer det, Oddvar! Så treffer den grønne knappen! Nå treffer den grønne knappen! Ja! Se hverdagen. Ja, ser du hverdagen, er det vi lurer på. Men Oddvar, det er vår mann som har tatt et valg. Han skal begynne å kjøre buss i stedet for uvanen med å kjøre bil til jobben. Vi skal se litt på dagens løype, vi som vår mann straks skal gjennom, Endre. Takk for det, Viljar. Den starter altså her i Løvli terrasse, Beggby, Fredrikstad. Derfra skal vi opp, og vi skal ned 3 høydemeter til barnehagen Doremi, hvor Mimmi skal plasseres. Herfra går bussen videre til Halden. Den ankommer og går videre 07.42. Her ser vi altså Oddvar i fint driv, skal levere i barnehage. Ja. Høyt tempo også på Mimmi, det hjelper. Absolutt. Ja vel, Mimmi har glemt bamse, det får du bare glemme, vi må videre. Så møter vi den første utfordringen. Nei, hva i all verden? Da går du hjem igjen da. Han velger faktisk å snu her, Oddvar. Ja, her ser vi hvor viktig planlegging er da. Små turer kan som kjent velte stort lass. Definitivt, for det er bare 3 minutter til bussen går. Og de minuttene går, ja, og de tikker. Her er i hvert fall bamse med. Ja. Men du må få opp farten, Oddvar. Ja. Dette tiden går ikke. Tiden går, Oddvar. Så begynner Mimmi å hoppe og danse. Det er kanskje Mimmi inviterer til litt lett jogg. Ja. Det er fint det. Og så er vi fremme i Doremi. Fasola 10-tå. Og der er det tante Rigmor som står for å ta imot. Kyss, ja, klapp, klem og banko. Kom, så går det nå da, Mimmi. Går det, Oddvar. Kom igjen nå. Nå er det bare å lange ut, Oddvar. Kom igjen. Hele den lange kroppen din. Han ser at han kommer i gang med en slags versjon av kappgang her. Ja, litt spesielt, men like fullt. Det ser ut til å fungere, for her er Oddvar fremme ved bussholdeplassen, hvor stemningen er elektrisk. Så blir det spennende å se da, om han velger app eller papirbillett. Ja, for her kommer bussen, og det er rute nummer 100 som skal ta oss hele veien til Halden. Skritt for skritt, og Oddvar går for papirbilletten da. Er jo en tradisjonell mann i så måte, setter seg og får et dobbeltsete. Det er jo deilig på busstur til Halden. Og med det så, Viljar, vi skal se litt hva vi sparer på denne endringen. Ja, hvis vi kikker litt på grafikken her, så kan faktisk Oddvar redusere utgiftene sine med 90% hvis han velger buss fremfor bil. Det er helt fabelaktig, og det er jo nesten komisk at ikke flere gjør det hvis her bussen har stoppet. Som en buss jo som kjent gjør. Men hva er dette da? Det er FAU-ene som entrer bussen, ja, akkurat som vi fryktet. Hva velger du å gjøre nå, Oddvar? Altså, går han for høyretelefon-taktikken da? Det er jo vakkert. Finner frem musikken, så legger han seg tilbake. Lukker øynene. Forsvinner fra omverdenen og fra FAU-ene. Ja, med det så må FAU-ene bare sette seg for seg selv. Oddvar får sitte i ro og fred og slipper en lang og klein samtale med Anne på morgenkvisten. Men dette er langt fra over, for vi skal komme oss av bussen. Vi tar med oss noen støttende meldinger inn på Twitter her. Det er vakkert, men du kan ikke stoppe opp, Oddvar, for her er oppløpet. Ja. Her er siste innspurt. Nå må du bare kjøre på. Jeg ser at du er sliten i kroppen. Nå er du ved døren. Ja, kommer seg gjennom døren der. Fint, du skal bare i frem til den grønne knappen, Oddvar. Og den treffer det, Oddvar! Så treffer den grønne knappen! Ai, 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 nå treffer den grønne knappen! Ai, ai, ai. Det er virkelig stort. Dette vi har vært vitne til. Oddvar har klart det. Og med det så kan vi vel vite annet igjen. Hvor var du da Oddvar tok bussen?